Andre og siste del, introduksjon til nye elektrofagstudenter, og denne delen, del 2, handler om programvare som må installeres. Først og fremst en oversikt over hvilke programvare vi snakker om. Det er Office 365 for kontorstøtte. Det er MATLAB, som er en kraftig PC-basert kalkulator med mer. Og så er det studentpakka fra National Instruments med de tre tilhørende programmene som er lista opp nedenfor her. Først og fremst Microsoft Office 365 kontorstøtte, så det er altså da Word og Excel og PowerPoint og Outlook, som de fleste av dere bør kjenne. Word for å skrive tekstdokumenter, Excel for regneark, PowerPoint for prestasjoner, Outlook for e-post, kalender og kontakter. OneNote er nyttig, og en del av våre lærere bruker det for kontakt med studenter og for å ha alt på ett sted. Publisher er trykksaksproduksjon, den tviler jeg på at dere kommer til å bruke så mye i fagene. Access, database, og Skype er et alternativ til Zoom, som vi nok bruker mest av her på huset. Altså, vi bruker mest Zoom. Du får også lagring av inntil 1 terabyte data i en skyløsning, så det er jo enorme mengder. Så jeg tviler på at noen av dere kommer til å gå tom med det første. Du kan velge å ha det her i skybaserte løsninger, altså at du ikke installerer det lokalt på maskinen, men jeg vil anbefale lokal installasjon. Du kan også bruke denne pakka her på 5 maskiner, så hvis du har mer enn 1 PC, så for all del, da kan du installere på flere samtidig, pluss mobile enheter. Har du mobil, har du nettbrett og så videre, så kan du ha Office-pakke der også. Og alt det her får du gratis som student ved HVL. Lenke her nedenfor. Tar deg til installasjonssiden, så for all del, i løpet av dagen i dag, så skal alle ha vært opp og gå på Office-pakka. MATLAB står for Matrix Laboratory. Det er altså en avansert kalkulator, så det er mange som tror at det står for matematikklaboratorium, men det er det altså ikke. Siste versjonen er release 2020, og vi bruker MATLAB i mattefagene, og vi bruker det også i dette elektrofaglig basis 1 i første semester. Vi skal også ta med oss MATLAB videre i mange emner i løpet av studiet deres her på høyskolen. MATLAB er enkel matrisemanipulering, altså det er et annet ord å si for tabeller. Du kan plotte funksjoner, du kan få forskjellige algoritmer, du kan løse for eksempel flere ligninger med flere ukjente, du kan gjøre de fleste operasjoner som er nødvendige for matematisk manipulasjon. Og det kommer også til nytte for eksempel i kretslære. Her er nedlasting, en kortversjon av en lenke. Det kan være at du må være innlogget på Office 365 for å få det til. Så hvis du har problemer med lenka her, sjekk om innloggingen din er ok. Et tips er å ta et online-kurs, det heter OnRamp, som du kan ta på, som MATLAB selv har laget. Du trenger ikke ha MATLAB installert for å ta det kurset, men det kan tilsynelatende virke som du har det, for nettleseren emulerer MATLAB. Det blir ikke tid til å gjøre det i dag, men jeg anbefaler på det sterkeste at dere tar det OnRamp-kurset så fort som mulig. Neste, det er studentpakka til National Instruments. Det viktigste der er Multisim. Og Multisim er et simuleringsverktøy hvor du kan simulere elektriske kretser. Og det er den programvaren der vi skal snakke om i detalj på mandag. For det er et nyttig program i forbruk, spesielt i forbruk i EL141 og også i EL142, altså elektrofaglig basis 1 og 2. Last det her ned så fort som mulig, en trial-versjon. Trial-versjonen, da får du en lisens, en tidsbegrenset lisens, men last det ned, og så skal dere etterpå få en endelig lisensnøkkel, når vi har denne mandagen med Multisim. Automatiseringsstudentene trenger også LabVIEW installert, så da
bør det også installeres i samme slengen. Og så er det en programvarepakke som heter Elvis MX, og den handler om at du må ha den for å kunne få kontakt med en sånn MyDAC-boks, som det heter, mot PC-en. Så alle trenger multisim. Mange av dere trenger også LabVIEW og denne Elvis MX-pakka som følger med. Og som sagt, last ned trial i første omgang, så får dere lisens allerede mandag 17. august, som altså da er førstkommende mandag. Microsoft Azure, det er en samling med utviklingsverktøy som studenter på høyskolen har lisens på. Så her er Visual Studio blant annet, som dere, dette er noe dere trenger til våren når dere skal begynne å programmere. Men det som er verdt å merke seg i første omgang, det er kanskje det som ligger her, Windows 10. Så den får dere lasta ned fra denne Microsoft Azure sin nettside. Her er da lenka til det. En annen ting som kan være ok, det er Microsoft Project og Microsoft Visio. Microsoft Project er prosjektstyring, altså på større prosjekter. Hvordan skal du holde rede på alle de elementene som inngår i et stort prosjekt med tidsfrister og så videre. Så det kan være et nyttig verktøy, og Visio er et verktøy for å tegne blokkdiagrammet. Så begge de er nyttige, og dette her kommer vi tilbake til våren når du skal programmere. Og som sagt, operativsystemene ligger også i den her Microsoft Azure. Trenger du mer hjelp? Vi har en egen hjelpeside for studenter. Vi har en egen hjelpetelefon. IT-hjelpen har en nettadresse, og vi har også noe som heter orakeltjeneste fra 9 til 3, hvor det sitter noen som kan ta imot dere hvis dere har problemer med diverse ting som måtte vedrøre de programvarene dere trenger her på høyskolen. Og så er det en nyttig lenke til, som lenker da videre til IT-hjelpen for studenter. Så også for all del, spør oss lærere, spør medstudenter, så skal vi få dere godt i gang på dette. Den orakeltjenesten er selvfølgelig best egnet for de studentene som er i Bergen. Førdestudentene, der kan sikkert Bjarte fortelle dere hva dere kan gjøre der. Så lykke til!